Det som hendte i dette bildet var at det er noe som heter CDS, som er et spesielt garanti for hovedstolen, og det papiret, det kunne ikke banker ta, men det kunne AIG ta. Og AIG, det er verdens største forsikringsselskap, men det begynte å surre med CDS, fordi det kunne det ta, det kunne ikke Bank of America ta. Og så endte AIG opp med å ha en bunke med CDS enveis. Og så gikk det gærent, fordi underliggende papirene holdt ikke, og så satt AIG der med grei forsikringsbusiness, men selve CDS-businessen, som var noe på siden, den gikk totalt surt. Og så måtte da amerikanske myndigheter fant det riktig å redde AIG med 85 milliarder dollar. De redda ikke Lehman Brothers, som runder innenfor, men de reddet AIG. Fordi den var for stor til å gå ned med. Så poenget er at du har altså finansielle instrumenter som ender opp med å bli brukt på en lite hensiktsmessig måte i lys av systemets stabilitet. Og så har du flere ting som da går på det tekniske, jeg tror jeg stopper med det. Men så er det neste poenget, det er jo hvordan mennesket er, Cæsar sa, men freely believe what they desire. Så vi har interesse til å tro at det går helt bra. Så det har vært noe med rasjonaliteten i vår atferd som har vært lite heldig, for vi har etter hvert ventet oss til at vi lånet en bolig, og så betaler vi ikke annet enn renten, for det går så bra, boligprisene stiger, så dette går greit, og så får vi etter hvert dårlige vaner. Og det ligger jo bak amerikanske krisen, for det som er den grunnleggende realøkonomiske tingen, det er to sammenfallende begynnelser. Det ene er at folk har lånt for mye penger. Jeg startet med min historie om at jeg som formidler av lån endte opp med å gi lån til Rune, som absolutt ikke skulle hatt det. Og så går det greit så lenge boligprisen stiger, for det går 6 måneder eller 12 eller 18 måneder, og så må Rune levere nøkkelen til banken, og sånn er det i Amerika, i de fleste statene, at du hefter ikke for mer enn huset. Det er noe som er annerledes i Norge. Du hefter ikke personer, du hefter bare med huset. Så hvis boligprisene synker kraftig, du har en høy gjeld, skal du gå med nøkkelen til banken og si «You got yourself a new apartment». Det kan du jo si på engelsk, siden det er i Amerika. Og dermed så har du spasert ut av gjelden som er høyere enn verdien av boligen. Og så sier folk at det er rar. Ja, men det er fordi bankene i utgangspunktet overfor seg tåpelig. De skulle jo selvfølgelig tatt det innover seg. Du får ikke låne, men 50% av boligen, siden det er slik i vår stat, at ikke du hefter for mer enn bolig. Og da sier Per Kristian at det er slik at når stortingsfolk om noen måneder eller år begynner å presse bankene til å låne mer, så synes jeg på en måte det må være bankenes ansvar å si at vi oppfører oss ordentlig, vi driver ikke å låne ut selv om Stortinget maser. Og det er litt av Carl Ivar Hagens artikkel i Aftenposten i går, her igjen Clintons skyld som vi ikke har fått år siden for finanskrisen, den synes jeg er litt bred altså, og det er litt det samme at bankene blir presset av politikerne til å låne ut mer. Og hvis det er sånn, så må jo bankene selv stå for hva de gjør. Jeg mener, det er jo, de har jo et ansvar overfor sine aksjonærer og sine kunder, og hva politikerne sier, og de får følge med hva politikerne er svak, altså. Men som banksjef så må du ikke la deg kjøre over en av det, så jeg er ikke så engstelig for det presset som Per-Kristian sier, for de bankene må kunne stå for sine egne ting. Så det er altså produkter som er heldige, det er menneskets iboende og optimisme som går for langt, og det er dårlig governance i bankene. Og det siste henger også sammen med insentivstrukturen, som ikke vi har tilsvar i Norge, takk og lov, og det er denne bonusordningen som gjør at du får bonus basert på årets resultat. Og hvis du da gjør en klipp i november måned, svære inntekter til banken, risiko i 10 år, så får du bonus basert på resultatet i dette året. Og det er klart at det er fristet da å ta større risiko for banken enn det du burde, fordi din bonus har ikke noe 10-årsperspektiv risikomessig, men det er et 1-årsperspektiv. Så det er en dårlig insentivstruktur. Og så kommer på toppen av det hele at krisen behandles temmelig. Ja, nå skal ikke jeg si at... Eller, det er noen uheldige konsekvenser av den AIG-handlingen. Her kommer 85 milliarder dollar på bordet. Men så skal forlange myndighetene høy rente for de pengene. Og så er den renten så at ikke det redder AIG, så de må ut med stadig mer i penger. Så jeg føler at det er en veldig aktiv læreprosess i Amerika når det gjelder håndteringen av det hele. Da har de gått vekk fra å skulle kjøpe toxic lån, som det heter, det vil si dårlig lån, nå går de med egenkapital. Og det er riktig, og det er det Norge gjorde i 1992. Så den norske modellen, for en gang skyld, kan vi med rette si at den er noe som amerikanere kan se på med fordel. Men jeg føler seg at både Hank Paulsen og Van Bernanke, smarte så det holder begge to, at de er i et intens læreprosess, hvor jeg synes at det virker som om de etter hvert gjør mer riktige ting enn det de kanskje gjorde i starten. Og så har vi to ting til som er rart da.
Og det der at i Amerika, når du skal låne, du lånte det lånet vi snakket om, Rune, så fikk du 2% rente de første to årene. Teaser kalles det for. Og så får du 10% etter to år. Så det veldig rare greier, altså. Du får billig lån i starten, og sånn i Amerika. Og så sier vi, å fy, det går ikke an. Og så skal dere nøkkel, så sier vi fyr i helga. Men det er sånn det er, altså. Så vi bør passe sterkt mening om det. Men bankene bør jo da tilpasse seg hvordan disse reglene er. Så det som skjer da i 2007, det at boligprisene begynner å synke, og kombinasjonen av fallende boligpriser og folk som ikke kan betjene lånet, det er det som er det realøkonomiske grunnlaget for den krisen vi har nå. Så parallellen er på sett og vis litt OP1 i 1970-tallet, hvor U-land fikk låne billige oljepenger fra Saudi-Arabia via bankvesenet, og så kunne ikke U-landet betjene gjelden. Nå er det ikke U-landet, men nå er det amerikanske boligeier som ikke kan betjene gjeld. Så det underliggende realøkonomiske problemet er en gjeld som ikke betjenes. Og som en finansminister sa i Latinamerika, thank God it's not our fault this time. Det kan man jo skjønne. Nå har jeg vel kanskje håpet på, jeg har noen minutter igjen, eller? Ja. Det som har hendt da, det hele startet egentlig 9. august i fjor, og det var en fransk bank som ikke kunne vurdere et verdipapir fordi ikke det var noe omsetning i det, og det var da et såkalt subprime lån. Og så kom, konkursene, og som Rune sa, det var den 16. eller 15. september at Lehman Brothers gikk konkurs, og det var kanskje ikke så lurt, fordi det førte til at tilliten til bankvesenet gikk ut. Men så er det to ting til slutt av, og det ene er at vi må huske på bakteppet, og bakteppet er en økonomisk vekst de siste 4-5 årene globalt på 4-5%, så det er en fantastisk periode bak oss med solid økonomisk vekst. Og det, så det som vi nå er inne i, det er jo en krise som jeg tror kommer til å sitte ganske hardt inne. Den krisen vi hadde i 30-årene, den var i 43 måneder. Nedgangstiden var 43 måneder. Vanligvis er nedgangstiden 8-12 måneder. Stiglitz, Nobelprisvinner i økonomi, han snakket om at vi kommer kanskje ut på positive siden i 2010, slutten av 2009, inn i 2010. Så han ser for seg en krise som har den type varighet. Som hendte i form av at man blir enig om ikke å drive med handelshindringer, det gjelder å se om det vil bli etterfulgt i praksis. Men det som også har vært viktig og som har hendt, det er jo hvordan da ulike land har slått inn med finanspolitiske pakker. Jeg er rimelig sikker på, som det Per-Kristian Foss sa, at vi kommer til å få en finanspolitisk pakke like over nyttår i Norge. Men la meg avslutningsvis si at det viktige, synes jeg, nå, eller en viktig ting nå, det er å prøve å forstå hva som har hendt. Forstå hva det egentlig som har hendt. Og jeg har nå brukt 10 minutter på å prøve å forstå hva som har hendt i Amerika. Og hva som har hendt i Norge, man må forstå det altså. Og så må vi holde opp og kaste skylda på folk. Det er helt uinteressant altså. Det som har hendt, det har hendt. Nå må vi komme videre. Og politikere, de må bruke mye tid på. Vi skal velge, så da må de fremstå som relativt dyktige. Så det får de drive med. Men vi andre, vi må prøve å forstå hva som har hendt. For hvis du kan forstå det skikkelig, så kan du kanskje lage retningslinjer og reguleringer som er raske og smarte og gode, og det er det vi må ha. Til slutt så må vi også passe på at disse reguleringene ikke er overdrevne, at ikke vi hiver ut bedre med badevannet, fordi en markedsøkonomi hvor folk kan velge mellom alternativer, det er kvintessensen at markedet kan velge mellom alternativer, det må vi passe på at vi beholder, så der ligger en stor utfordring. Kan takke for oppmerksomheten.